fra Jørgen Hattemaker til Kong Salmo betaler. Kjempepikk. Det er en helt vanlig dag for toalettvakta Frank. Dagens første utfordring er at det ikke er lagt ut papir på dametoalettet. Her inne var det ikke dopapir. Vi har tatt deg alle toalettpåsene. Ja. Det er ikke noe papir noe sted. Jo, det er litt grann igjen på den enkelte steder. Ja, men det holder ikke til deg. Nei. Papirskiftet går på 12.35 med klokka nå. Derfor jeg ringer Rahima. Her sto jeg og dron. Sikkert bra for deg. Rahima har jobbet som vaskehjelp i 13 år og har lært seg norsk ved å lese på doveggene. Ja, jeg lærer både det ene og det andre. I bås 4 sitter Hilde fra Ålesund. Hun har shoppet i 2 dager i strekk og har fått vondt i magen, men hun klarer ikke å få noe ut. Det er så låg i magen. Stein har du. Har ikke sjans. Faen, der ringer telefonen. Hva er det den koken vil nå? Ja, hallo? Ja, Rahima? Nei, jeg har ikke tid til å svare, din kok. Jeg er veldig opptatt. Ja, jeg vasker. Ja, riktig. Fitte er best i test. TV2 hjelper deg. Hvordan er dette her? Skal jeg plutselig forlate posten min? Da er vi jo virkelig... Da kommer folk trillende gratis inn her. Nå har dere gående, vet du. Dette er jo helt... Ja, da er jeg da, vet du. Alle sammen ut, se! Ja, papperskift er helt håpløst, vet du. Det lukter dritt her, Ådommer. Hallo? Ja, der sitter du, ja. Kom igjen. Alle sammen ut. Alle sammen ut! Mens Frank er borte, oppdager den skøyeraktige Svein fra Klas Olsson at bua til Frank står tom. Speakerphone er litt kult, da. Ja, det var en melding til Frank. Da er det klart for avgang til Costa del Toilet. Det var Bash Airlines til Costa del Toilet. Hva er det du holder på med nå? Woo! High five! Too late! Ja. Du kan ikke sitte og prate på dette, vet du. Det går ut på hele callinga på senteret, jo. Samtidig har Hilde fra Ålesund funnet en metode som kanskje kan hjelpe henne på do. Jonanna Risa, Berit Risa, Bjørn Helge Risa, Bestemor Risa. Nei, virker ikke. Frank blir inspirert av artige Svein og forteller en vits over callinganlegget han også. Har du hørt om hun dama som møtte en ånd, og så skulle hun ha fått ønske? Så sa jeg har lyst til å bli attraktiv. Og vips, så ble han pils. Senterlederen Rita Nilsen har fått klager på at betjeningen har vært inne på dametoalettet og laget kvalme. Du, Frank? Ja? Jeg har fått en del klager nå på dametoalettet. Hvor var du for 10 minutter siden? Ja, jeg har vært her hele tiden. Jaha. Rahima, hvor var du 10 minutter siden? Jeg bare satt her og dron. Har du 19 centimeter, din kåte gutt? Jeg tror ikke jeg har noe særlig mer enn 16. I neste episode av Toalettet får Frank en utfordring. Det her er 4 kroner. Det er 5 fingre. Rahima lærer mer norsk. Horefolk.